sagst du da? Komm, ich erzähle mich dann Tanken bak das Konzert. Ja, also ich wünsche dir auch fremde Kulturen, also in den katholischen Kirchen. Så jeg jo spesielt glad i å spille litteratur, orgelitteratur. Det finnes masse flott orgelmusikk som ikke blir så ofte spilt. Så har vi jo en baktanke om at vi gjerne vil prøve å samle inn litt penger, sånn at vi kan få etablere et orgelfond som kan brukes til... Altså det ultimate målet er jo å få et nytt flott orgel, et smykke som kan virkelig berike kirken. Det ville være helt topp i denne akustikken her. Orgelet som står her er funksjonelt og bra, men det er jo ganske dårlig kvalitet og er i ferd med å bli ganske slitt, så vi vet ikke hvor lenge vi har det. Og det er jo også ganske brutalt i klangen. Så et nytt instrument ville vært... veldig, veldig flott for St. Olav domkirke. En domkirke bør ha et instrument som jeg kan være stolt av. Et nytt orgel vil jo selvfølgelig koste mye. Hvor mye det koster vil avhenge litt av hvor stort det er og hvilken orgelbygger vi velger. Men sannsynligvis vil prislappen ligge på rundt 4-5 millioner. For den summen så vil vi få et veldig godt instrument. Sånn at her må vi tenke langsiktig og være tålmodige. E-moll, altså preludium og fuge i E-moll, det er et majestetisk stykke som har en veldig karakteristisk fuge, som ofte blir kalt for viftefugen, for det er at fugetema beveger seg som i en vifte. Det er jo også et av de største stykkene som Bach har skrevet for orgel, et av de mest virtuose, og på en måte nesten en forløper for den romantiske orgelsymfonien. Ja, det kunne vi nesten høre. Det var storslagent. Ja, for de som hørte godt etter, så gikk det første stykket i E-moll, og det neste stykket da gikk i F-dur, og det siste stykket gikk i G-dur. Så her var det en rød tråd når det gjelder tonetter. Dette andre stykket, Mozart, som heter Andante, det er skrevet faktisk for et selvspillende orgel, så det er originalt ikke skrevet for et stort kirkeorgel. Men det var altså skrevet av for et mekanisk orgel som skulle da stå hjemme i stuen til en greve. Det var avslutningen fra den sjette orgelsymfonien til Charles-Marie Widor, som var organist i Saint-Sulpice. Han har jo skrevet 10 orgelsymfonier. Den femte og den sjette symfonien er de mest kjente.
Så detta är då den sjätte symfoniens finale. Ett stort majestätiskt grandiost stycke som på något sätt markerar avslutningen på en halvtimmes orgelsymfoni.